Nej. Nej. And the money owing. And the... Nå godt, jeg må bare snakke fort. Velkommen til en ny prøveuke på OSS Story. Jeg på vei dit nå, men først en liten tur innom skolen. For det viktig. Jeg går fortsatt tredje klasse. Maske. Ok, ha det. And the native steaming. I like the island Manhattan. I know you do. Smoke on your pipe. And put let it in. Hei, jeg heter Tone, og jeg inspisient på West Side Story på Chateauneuf. For de som ikke vet hva inspisientfaget, holdt jeg på å si, går ut på, hva vil det si å være inspisient? Det er ganske forskjellig fra produksjon til produksjon, men akkurat her så gjør jeg organisering prøvene, lager prøveplaner og sørger for at folk vet hvor de skal være og når de skal være der og hva de skal gjøre mens de er der, og at alt av rekvisitter er på plass, scenografi, og at det er trygt og sikkert, og nå da smittevern også, som er en ny ting da. Ja, for hvordan har koronaepidemien, pandemien, gått utover denne produksjonen? Vi fikk jo, det gjorde at vi fikk vite ganske sent at vi skulle faktisk gjøre det da. Jeg tror vi fikk vite det 2 uker før vi på en måte satt i gang, fordi alt har vært usikker med om vi får penger eller ikke og sånn. Og så er det jo at det blir jo et ekstra lag av smittevern som man må tenke på hele veien, med sprit og håndvask, og at folk ikke kan komme på jobb når de er syke. Fordi vanligvis i teaterbransjen så går man jo på jobb selv om man er syk. Det kan vi jo ikke gjøre lenger. Hei, jeg heter Njål og er scenemester på West Side Story. Kan du kanskje fortelle litt om hva dere har bygget? Vi har bygget et 8 meter høyt stillas. Vi har bygget noen plattformer som er vinklet ned mot scenebildet. Snart en utbrent bil under en plattform, og vi har bygget mye annet i detaljene rundt dette, men det er hovedelementene på scenen. Det blir veldig kult som det ser ut. Hei. Hei. Vi ser da. Everywhere crime in America, organized crime in America, terrible time in America. You forget I'm in America.